Solnes er vel på mange måter en slags fortsettelsen av Peer Gynt. En slags Peer Gynt som har kommet hjem. Byggmester Solnes er jo et av Ibsens siste stykker. Og det er ikke noe tvil om at han skriver om seg selv. I Byggmester Solnes så snakkes det mye om ungdommen som kommer og banker på. Sånn følte nok Ibsen det også. Jeg vil jo si at han, Byggmester Solnes, bokstavlig talt klamrer seg fast til sin egen karriere og livet. Og så møter han da denne figuren, dette mennesket Hilde Wangel. Hun er en kvinne som kommer inn i livet til Byggmester Solnes og kona hans. Og på en måte stiller spørsmål til de valgene de har tatt. For 10 år siden så lovet han henne et kongerike, og hun sier få det kongeriket på bordet. Hun kommer og på en måte krever at han skal stå for det han sa. Hun blir jo som en blanding av en engel og en djevel og en figur som er både en trussel, men også en attraksjon og en vei tilbake til ungdommen og en livsfornyelse. Det blir kjempeutfordrende å gjøre Solnes på hovedscenen. Det er det ikke noe tvil om. Det er en svær scene, og det er et stort stykke. Jeg gleder meg veldig til å jobbe med Stefan Braunschweig. Jeg vet at han er veldig glad i å bevare det klassiske verket. Da. Så han er tro mot teksten, og det synes jeg er fint, fordi jeg liker veldig godt Ibsens sine tekster.